Anvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske variabler. Og vi skal i denne videoen her se på student-t-fordelingen. Student-t-fordelingen. Vi skal først se på definisjonen av en slik fordeling, og deretter en del av egenskapene til denne fordelingen. La oss starte med definisjonen av en student-t-fordeling. La Z være en stokastisk variabel som er standard normalfordelt, det betyr forventning 0 og standardavvik 1, og K være en stokastisk variabel som er chi kvadratfordelt med n antall frihetsgrader, og la Z og K være uavhengige stokastiske variabler. Da vil denne kombinasjonen her av størrelser, der Z er normalfordelt og K er chi kvadratfordelt, og den kombinasjonen der kaller vi T, den vil da være det vi kaller student-T-fordelt. Og vi sier da at den kombinasjonen T, som består av denne kombinasjonen av størrelser, er student-T-fordelt med ny antall frihetsgrader. Nå starter vi med å gå videre med en setning for student-T-fordelingen. At hvis T er da student-T-fordelt med ny antall frihetsgrader, da gjelder at det eksplisitte uttrykket for den sannsynlighetsfordelingen er gitt ved en veldig komplisert formel, som ikke vi skal bry oss så veldig mye om, i den forstand at vi har ikke tenkt å regne eksplisitt ut integraler, for eksempel, av en sånn tetthetsfordeling. Men det er viktig å vite hvordan den ser ut, og hvordan egenskapene den har. Og en av egenskapene er at forventningen til en stokastisk variabel, den er da lik null, for det tilfellet når ny er større enn lik 2, den er ikke definert for ny lik 1, den eksisterer ikke for ny lik 1, og av den grunn så ser vi også at variansen er gitt ved uttrykket her, og for ny lik 1 da, så eksisterer heller ikke variansen i det tilfellet, siden forventningsverdien ikke eksisterer for ny lik 1, men da ser vi også at her må nyen være større enn 2. Så hvorfor blir det akkurat sånn som dette her? Det har ikke vi tenkt å gå inn på, men jeg vil bare si her hva det variansen til en stokastisk variabel T er definert som. Da er den sånn som dette her. Det er T av T minus forventninger av store T, sånn som dette her, i andre, gange vekta, sånn som ta, og da er det dette uttrykket her vi må sette inn, og deretter så må vi da regne ut det integralet her, og når vi gjør det, så blir det en del regning og tekniske ting, og som vi ikke har tenkt å gjøre her, da får vi ny del på ny minus 2. Altså, det uttrykket her er det vi har der nå. Så det er derfor vi skriver opp alle disse matematiske uttrykkene som er litt komplisert. Det er fordi at vi skal vite da hvordan det fungerer i prinsipp, og vi trenger også en del spesialtilfeller av dette her, som er viktig å ta med seg videre. La oss nå prøve å visualisere hvordan denne kompliserte uttrykket ser ut. Og da ser vi at hvis vi har ny lik 1, så ser det sånn som dette her ut. Hvis vi har ny lik 2, så ser det ut slik som den blå ser ut da, og tilsvarende for det kumulative sannsynligheten. Hvis vi har ny lik 5, så, sånn som her, så ser det ut sånn som det blå, nei, sånn som det røde, sånn som ta. Og hvis ny lik 40, så ser det altså sånn som dette her ut. Så en liten kommentar som vi også skal si senere, at hvis da vi har en stokastisk variabel x da her nå, som er det vi ser på her, som da er student-t-fordelt, så vil den gå mot i grensa når ny går mot uendelig, så vil den gå mot en normalfordeling. Og det ser vi her, at den oransje ytterste her, som tilsvarer ny lik 40, den blir da mer og mer lik en normalfordeling i den grensa når ny går mot uendelig, altså når antall frihetsgrader går mot uendelig. Vi skal kommentere det litt senere. Men før det, en setning om student-t-fordeling som vi skal ta med oss. La y1, y2 og yn være yid, altså identiske, independent distributed, altså yid,
normalfordelte stokastiske variable, de er uavhengige og de er like. Altså de har samme fordeling, alle y-ene, og samme standardavvik, alle y-ene, og de har samme da, normalfordeling, alle sammen. Og hvis det er tilfellet, da gjelder det at den spesielle kombinasjonen her av størrelser er da student t-fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Og hvorfor er vi så opptatt i det kapitlet her å si at ja, noen helt spesielle kombinasjoner av størrelser har en student t-fordeling, og tilsvarende spesielle kombinasjoner hadde vi også for en chi-kvadratfordeling? Jo, det er fordi at vi trenger akkurat det faktumet her senere, at denne kombinasjonen av størrelser har en student t-fordeling, når vi senere skal se både på estimering og konfidensintervall og hypotesetesting. Så spiller dette her en viktig rolle, så vi presenterer det nå, slik at vi er rigget for senere kapittel. Da ser vi at den der, som sagt, er student t-fordelt med Nils minus 1 frihetsgrader, og da det står Nils der, så tilsvarer det altså Nils minus 1 frihetsgrader i fordelingen. Kommentar. Student t-fordelingen er faktisk svært lik en normalfordeling, men for liten n så vil halen være tykkere enn halen for normalfordelingen. Så hvis vi ser her at den blå her er en normalfordeling, og den der er da en student t-fordeling, den grønne, da ser vi at den t-fordelingen den har da tykkere haler. Det er da i det tilfellet når vi har liten n, altså vi har få antall frihetsgrader. Men når n vokser, så vil student t-fordelingen bli mer og mer like en normalfordeling, og i grensa når n, antall frihetsgrader går mot uendelig, så er de faktisk helt like. Og det var det vi kommenterte i stad. Og da husker vi fra i stad at når vi hadde n lik 40, da, for eksempel, og det er på en måte uendelig nok, så ser vi at den ytterste oransje her blir da veldig like en normalfordeling, og det er en viktig egenskap å ta med seg videre. Så en kommentar til. Antall frihetsgrader uttrykker graden av usikkerhet som skyldes at sigma er estimert. Poenget er da at hvis vi i tillegg også har en usikkerhet i standardavviket, at den ikke er en helt sikker størrelse, det er forklaringen på at vi har ofte en student t-fordeling som gjør at halene blir tjukkere. Det betyr at vi har en ekstra usikkerhet inne i bildet, hvis også i tillegg parameteren sigma har en viss usikkerhet forbundet med seg. Og av den grunn, dersom sigmaen har litt usikkerhet, så får vi da den tilhørende problemet blir da i større grad student t-fordelt. Og det at den her har da litt større hala betyr litt større grad av usikkerhet, for den har da brer seg mer utover, og jo mer utbredt den er, altså jo mindre lokalisert den er, kan du si, med andre ord, jo mer utbredt og flatere den går ut i vennligheten, jo mer usikkerhet er det. Så det er sånn faktisk generell kommentar vi skal huske på akkurat der, og det er det den student-t-fordelingen reflektere. Så da kan du kanskje spørre, ja, hvorfor trenger vi en student t-fordeling når vi har en normalfordeling som er så lik? Jo, det er nettopp for å skille mellom de situasjonene da vi har en sikker størrelse, en deterministisk størrelse for standardavviket, eller om det også er usikkerhet forbundet med hvilken verdi standardavviket selv har. Så det er faktisk et viktig aspekt ved det her med usikkerhet som normalfordeling og student t-fordelingen representerer. Så ser vi at vi har stor frihetsgrad, det betyr da liten usikkerhet i standardavviket. Fordi at når den angår mot uendelig, så får vi da akkurat normalfordelingen. Og normalfordelingen har fortsatt noe usikkerhet, men da har vi i hvert fall ikke noe ekstra usikkerhet i forbindelse med parameteren sigma i dette tilfellet. Så la oss da summere opp denne videoen her med student t-fordeling. Vi har sett på en definisjon og en rekke egenskaper som den student t-fordelingen har. Den kombinasjonen her av størrelser kaller vi bare store T, og den er da det vi kaller student t-fordelt med ny antall frihetsgrader. Da fant vi at den størrelsen her, som er student t-fordelt, den har da følgende
eksplisitte uttrykk for tetthetsfunksjon, og utifra det så kan vi regne de størrelsene, de aller fleste størrelsene vi trenger, blant annet forventning. Og resultatet der er at vi har at den er forventningsverdien til den stokastiske variabelen t er lik 0, og variansen til den stokastiske variabelen t det er også lik det uttrykket her. Og da ser vi at vi er nødt til å ha at ny er større eller lik 2 for forventninga, og vi må ha at ny er større eller lik 3 for variansen. For eksempel nå, hvis vi setter inn da at ny lik 2, la oss bare prøve det. Jo, da får vi delt på 0, og det går ikke. Da får vi at variansen er uendelig, så da forstår vi at variansen, antall frihetsgrader, er nødt til å være større eller lik 3 for at det uttrykket her skal gi mening. Så, helt til slutt, husk også at den spesielle kombinasjonen her av størrelser, som vi også kaller T tilfeldigvis, den er da også student T fordelt med N minus 1 frihetsgrader. Og hvorfor presenterer vi det her? Det er veldig abstrakt. Hva er anvendelsen av det her? Jo, det kommer vi til senere, når vi kommer til estimering og konfidensintervall. Så det her er viktig å ta med seg videre. Og da har vi gått gjennom videoen med student T-fordeling, med definisjon og egenskaper.